Dagen etter den spinnville Strømsgodset-kampen og farvel med Eliteserien etter 11 strake sesonger i toppen, er det selvransakelsens tid på Kololine stadion. Når vi ender med nedrykk, må man se på alle. Hva er grunnen til at vi rykket ned, hvorfor fikk vi ikke ut potensialet? Trond Fredriksen skal ha ros for å stå oppe i tøffe tider og ha jobbet steinhardt, sier sportssjef Bjørn Erik Melland, som også kommer til å være involvert i hva det gjør på trenersiden, men styret beslutter endelig hva som skjer. VG spør om det er slik at det enten må avsette eller forlenge med Fredriksen, siden 40-åringen altså bare har et år igjen av kontrakten, og klubben skal bygges på ny. Jeg tror nok det er riktig at vi er ved et veiskille. Geir Vik, daglig leder, som ny, jeg som ny. Det tvinger seg frem at vi må bygge klubben litt fra scratch igjen, helt klart. Da tvinger det seg frem en del endringer nå. Vi ønsker helt klart at AFK skal være topplag i Norge, sier Melland. Fredriksen mener han bør beholde jobben, artikkelen fortsetter. Men vil det ikke være fryktelig dumt å gå inn i en sesong i Obos-ligaen med en trener på oppsigelse? Det kommer til å bli en del av evalueringen vi skal ha nå. For den treneren som skal bygge Ålesund på nytt, må vel få mer enn et år på seg? Vi vil evaluere det her nå, så skal vi legge en plan for årene fremover. Nå må vi bygge stein på stein, sier Bjørn Erik Melland. Har tilbud fra andre norske klubber, toppskåren forsvinner. Om sitt personlige forhold til sin tidligere lagkamerat Trond Fredriksen, sier sportssjefen. Vi har kjent hverandre i mange, mange år. Om vi er veldig, veldig tette venner kan nok diskuteres, men vi har hatt relasjoner, spilt sammen og har hatt en tett relasjon i de årene jeg har vært på Sunnmøre. Men jeg må bare si det at jeg har ingen problemer med å skille profesjon og privat, presiserer Melland. Lagkaptein Bjørn Helge Riise, 34, mener det er mange faktorer som gjør at Ålesund endte i Obos-ligaen, uten å ville å gå i detaljer på hva. Nå er vi nødt til å være brutalt ærlige og evaluere absolutt alt. Legge en ny slagplan for hvordan vi skal rykke opp i 2018. Nå må alle være ærlige og ikke legge noe imellom. Vi skal ikke peke fingre, men finne ut hvorfor det gikk sånn, sier Ålesund-kaptein Bjørn Helge Riise. Moss trodde dette målet sendte Ålesund forbi Sogndal, artikkelen fortsetter. Han stilte på trening på stadion og snakket med alle journalister som spurte på tidenes blåmandag i AFK. Hans første natt som Obos-spiller lærte ham at han iallfall vil vekk fra det nivået. Jeg må være med å spille den klubben opp igjen. Det var egentlig deilig å få den revansjelysten. Hadde jeg ikke fått den, hadde jeg vært ferdig. Jeg skal være med og bidra, erklærer 34-åringen, som var ute lenge i vårsesongen med ryggtrøbbel og har kontrakt i et år til. Kostbart nedrykk, må trolig kutte 20 millioner. Styreleder Jan Petter Hagen har varslet en evaluering av hele klubben. Trenerspørsmålet vil garantert være på agendaen, både i styrerommet og i spillergarderoben. Jeg har mine meninger.